Hei, folkens, og velkommen til ny ukesvlogg. Dette blir litt sånn ukesvlogg 18, tenker jeg. Jeg har laget 18 ukesvlogg dette året her. Nå er klokka rundt 09.40. Jeg sto på egentlig hele tiden klokka 8. Jeg bare ligger i senga egentlig og bare slapper litt av. Nå har jeg laget meg litt frokost, og dette er sånn her, hva heter det? Riskjeks. Med Nutella, det er det beste jeg vet. Og fy fader, vi har vært veldig bra med at banan, men det har vi ikke. Da hadde det vært perfekt. Men i dag er det en ny uke. I helgen så var jeg litt med venner og sånn. Det var eller lørdag. Og det var egentlig deilig for å være litt med venner og henge med dem. Fordi, altså det er ikke så sykt lenge siden, men når jeg som ikke jobber på samme skole som, så har jeg ikke vært med sett dem hver dag. Så det er litt deilig at noen ganger i uke så henger litt med venner da, det er litt deilig siden det er. Og på onsdag så skal jeg dra og møte dem etter jeg er ferdig på skolen. På onsdag de er ferdig klart over ett. Men jeg tar bussen liksom før, eller etter jeg slutter og sånt, det også. Så det jeg skal gjøre da, det er å bare planlegge uka mi. For det er jo veldig viktig. Forrige uke så var det liksom dårlig planlegge uka, så i dag står jeg planlegge uka, så jeg skal filme noen videoer. Men det ble ikke noe av, så jeg skal gjøre det heller da på tirsdag i morgen. I dag så står vi og rigger en video som står ut på onsdag, men vi blir ferdig og rigger en video der det er da, det var egentlig video som kom forrige uke. Det er hva jeg fikk til bursdagen min, er sånn video. Men nå så skal jeg se på Paradise Hotel, jeg skal se semifinale uka. Ja, via Free, og da er det en uke forsinka. Så det er semifinale uka den uka, neste uke så blir det, får jeg sett da, finalen med. Altså, det er noen deltaker som har røpet hvem som vinner, så jeg vet egentlig hvem som vinner. Så det blir ikke mye sjokk for meg uansett, jeg vet hvem som vinner. Så hvis jeg ser på episode 31, 32, 33 den uka her, jeg skal se meg sannsynlig i alle episoden før jeg planlegger ting egentlig. Hei folkens, så nå har jeg kledd litt på meg, jeg sitter bare og sett på Paradise og sånt. Jeg er ferdig med siste episoden for i dag, eller for hele uka, så det er litt deilig. Jeg har egentlig bare sett på Paradise, men jeg har endret kledd på meg. Hittil så har jeg bare gått med chill t-skjorte og chill shorts og bare det. Med bagkappe, jeg har ikke gjort hubleryddet mitt, det skal gjøres også snart. Men dette er dagen som trøst av, det er litt sånn varmt, men ikke for varmt. Og tenkte jeg det andre ikke har passet på, det er litt sånn basic, men på en måte ikke for jeg har tatt på meg en skjorte over det her. Dette er en shorts, en veldig sånn business woman shorts, vil jeg si. Og jeg tok på en veldig basic singlet fra Cubus. Den shorten her er fra House. Så det er det. Hvis dere så porno hold del 1, så viste de det. Så dette også er denne skjorta her fra Cubus. Det er egentlig moren min sin, så jeg jobber for å skape henne. Klokka er snart 12. Jeg må ta oppvaskemaskinen snart, men jeg føler det sånn at jeg gjør hubler. Det er 23 grad varmegrader ute, så jeg sjekker om det har vært nok. Ja, det har vært. Men i går tok jeg på en annen som har sin sånn pilermask, som sånn at piler huden din veldig, veldig godt. Og den har jeg brukt veldig mange måneder, og den liker jeg veldig godt til å bare rette skikkelig huden, piler huden min, og jeg føler det. Huden min er veldig fin å skrubbe, og ja, det er en sånn syremaske. Og så går jeg veldig dypt ned i huden din, og den føler jeg gjør, det kan vise egentlig den. Altså, hvis dere er på TikTok, så har jeg mest sannsynlig hørt om det. Dette er The Ordinary Seed Peeling Solution. Det er en sånn eksfolierende maske, da. Den her er veldig, veldig god. Jeg har veldig litt igjen, og jeg vet, når jeg har gått tom for den, så tar jeg kjøpt meg ny, fordi den her redder alltid huden min. Nå er jeg på det verste. Nå er uenigheten min og sånn, så er jeg på det verste. Veldig røde, så anbefaler den. Eller en skikkelig rensende maske, så vil jeg faktisk anbefale The Ordinary. Fordi den renser skikkelig mye. Den er liksom, altså det er noen ganger, så bruker jeg en veldig sånn peeling. Sånn skrubbpeeling. Men den her, The Ordinary, den er veldig, veldig god.
Det er AHA pluss BHA, så sånne syrer. Så da jeg etterpå så er det veldig viktig å bruke solkrem, sånn at den i hvert fall ikke skader for huden din. Så den her, vi har fått i samme farge, men jeg var litt skeptisk mot den første gang jeg testet ut. Det kan være sterk, og så ikke ta, altså den bruker bare en gang i uka, men den er veldig sterk. Men i hele sommerferien så har jeg egentlig brukt den der, så det har liksom vært deilig å få bruke den i år. Det som tar hvert fall 10 minutter. Men hvis du har for eksempel sensitiv hud, så vil jeg faktisk bare anbefale deg å bare få T-zonen, egentlig. Men jeg liker mest å bruke på min tonehud, så liker jeg på hele huden for det. Jeg er skikkelig, jeg har litt urenhet her og der, og da liksom. Jeg synes det skal hjelpe skikkelig på det, for folk kanskje demper litt i urenheten i hvert fall. Jeg hadde skikkelig urenhet på pannet, og nå er det borte, så den her elsker jeg veldig, veldig godt. Men jeg viste, jeg tror jeg viste lærket på vloggen, at min hudpleierutine, og den har ikke egentlig endret seg egentlig i det hele tatt. Så den er det samme produkten egentlig, så jeg skal gjøre hudpleierutinen min, og som jeg sannsynligvis, så får vi se hva som skjer litt senere. Og jeg skal i hvert fall planlegge min kulturen senere. Jeg skal redigere en video litt senere. Da var jeg ferdig å se på Paradise Hotel denne uka her. Så det er en del timer da, eller 3 timer kanskje. Men nå så tenkte jeg å rydde kjøkkenet, for det trenger jeg, mens det så står jeg her på podcast, for det. Jeg har solgt meg forresten, jeg har blitt veldig brun på brystet her nå, så jeg er litt blei på ansiktet, sorry for det. I virkeligheten så har jeg fått det fikkert sovleit i fjeset. Og jeg må fortsette med vloggen på mobilen, jeg håper det går fint! Ja, men nå må jeg rydde kjøkkenet, og så snakkes vi med sannsynligvis. Senere. Hei, nå er det sånn at jeg har kledd på meg. Eller, jeg har vist antrekk mitt hår i dag. Hvor gjorde jeg det? Men jeg har solt meg litt. Jeg har blitt litt solbrent her på skuldre og litt, men... Altså, hver før jeg skal bli brun, så blir jeg solbrent, og så blir jeg brun. Det er alltid sånn. Ja, dere ser at jeg har litt solbrent her, og, men i sted så var det ille. Men det roet seg etter, ja. Og så har jeg vært i sol i hvert fall 40 minutter. Nå så tenkte jeg å se på litt på YouTube, litt vlogger, og egentlig på YouTube, fordi, ja. Og etter den vloggen jeg er ferdig, så tenkte jeg å ta rundstykkene, for jeg tenkte å lage meg litt lunsj. Jeg vet ikke om jeg skal lage meg avokado, eller om jeg har laks igjen. Jeg må bare lage meg lunsj, for jeg begynner å bli sulten. Det kjenner jeg veldig. Sorry at dere hører at noen klipper gresset, men jeg tror det er noen naboen min som klipper gresset. Det er egentlig det. Og så tegner jeg. Rundt 3-4 tider så skal jeg bare regjere. Vi skal også komme på onsdag. Så jeg måtte skifte selvfølgelig fordi jeg ble litt mekket det. Så dette er antrekk for i dag. Sorry hvis dere hører barn lage. Men jeg har vindu opp og jeg må ha vindu opp. Hvis ikke så kommer jeg så koker jeg. Men dette her kjørtet her er fra Gina Tricot. Kjøpte i år. Veldig fin. Jeg liker sånne korte kjørt nå i denne. Altså mest for, min garderobe i sommer. Var sånn kjørt. Litt sånn. Og denne toppen her er fra New Yorker, så veldig, veldig fint. Altså, jeg tror det er bedre at jeg vlogger her på rommet til broen min. For først, hvis dere har fulgt med lenge på kanalen min og hele tiden startet med YouTube, som er sikkert veldig få. Men dette her var rommet mitt før, men nå er gutterommet til broen min. Så det er min gamle rom. Men jeg filmet jo video her før, når jeg startet med ordentlig mye, men de er på privat, for de er kleine, de har sett på før. Det går ikke. Så dette er rommet mitt, rommet er jo TV her. Men jeg vurderer bare å sette på YouTube her, og se på YouTube. For det, bare, det frister da, for rommet min er på trening. Og da, når jeg har muligheten å se på YouTube her, så gjør jeg det. Jeg har liksom muligheten, så det er egentlig det. Det skjer egentlig ikke noe spesielt. Jeg tenkte å snart om 2 timer trene, og om 10 minutter se litt på YouTube. Og så begynne å regjere videoen for på onsdag, for i morgen så kommer jeg ikke tid til å regjere den. For i morgen så har jeg filmet masse videoer, reels, og ta masse bilder. Det var på min plan, så da plukka tiden 7:30. 8, mest sannsynlig 8. Jeg har sagt at det tog meg ikke til å skjøste plukka 7:08. Passer perfekt.
Omvendt, i dag er det da tirsdag. Jeg stod så åtte, men jeg hadde på vekkerklokka. Hørte den slumra, egentlig var jeg slumra bare, og så sovnet jeg. Så stod opp klokka 10. Men nå har jeg laget meg avokado, toast, og så står jeg og ser på bloggeren episode som kom ut i går kveld, som jeg ikke rakk å se, så den skal jeg se i dag. Og rundt klokka 12 så står jeg ordnet meg å filme noen videoer, det blir litt forsinket kanskje, men det går fint egentlig. Planen var uansett at jeg skulle, uansett klokka 4, sole meg ute hvis det er varmt ute som det er. Litt video om jeg filmer, bilder jeg kommer til å filme, altså to videoer i dag. Og så vi ser hva som skjer i løpet av de neste dagene, men jeg har mye tid å filme. Men før jeg filmer så må jeg lakke nærmene mine på den andre. Og jeg har lakket her. Ja, jeg skiftet fordi jeg prøver å filme Reels, så filmer jeg noen Reels nå. Altså, folk sier at det ikke er jobb, at det tar ikke så mye jobb å ta Reels, eller jobbe med Instagram. Det tar tid! Det er liksom, jeg er sliten. Altså, det tar så litt lang tid å filme de Reelsa. Og det verste jeg vet, er å ta bilder alene. Det er liksom, du får ikke de vinkler du vil ha, det er liksom... Jeg vet ikke hva maler. Altså, jeg har lyst til å egentlig bare spørre venner heller om de har lyst til å ta bilder av meg, fordi... Hallo, det er liksom, jeg kan dra på... Det er bedre location da på, liksom... Senteret. Jeg blir så lei å ta bilder av nærområdet, men jeg har tatt så mange bilder. Jeg vil ha en ny location, så jeg vinner location på i senteret på Jesheim, liksom. Men jeg har i hvert fall tatt noen bilder, i hvert fall. Tre bilder, som jeg tenkte på sånn i de tre dagene. Og så neste del så får jeg spørre bare om Malum hvis det har noe, eller noe sånt. Fordi denne helgen her så har jeg andre planer. Så det er litt kjipt. For denne helgen har jeg lyst til å liksom, slappe av, rydde ordentlig, og dere skjønner. Så nå er klokka 2, og jeg hadde dette driver med en time. Og jeg er ikke over halvveis engang. Så det tar litt tid, så nå tenkte jeg å må slappe litt av nå. Jeg skal filme senere i kveld noen videoer. Det filmer jeg liksom. Senere nå tenkte jeg å slappe litt av. Og så skal jeg bare... Jeg skal litt kanskje på YouTube eller noe sånt. Vi får se. Hei. Dag er det onsdag. Sorry, det blir litt sånn... Ikke bra... Jeg blogger brutalt litt på, så ja. Ikke bra blogget i dag. Det skjedde egentlig noe spesielt. Jeg filmet Reel, og det tok litt energi på meg. Nå har jeg spilt litt frokost, drikker litt teen min, altså det er noen personer som drikker kaffe på morgenen, jeg drikker te. Jeg skulle ringe det i videoen som skulle komme i dag, men jeg tror det å poste den i morgen hvertfall. For jeg har lært at jeg skal ikke mase på meg selv, hadde stress at jeg må poste video den dagen. Jeg poster video når det passer best for meg, men nå ser jeg på bloggerne. Og rundt 10:30 så står jeg og sminker meg til... Jeg møtte noen venninner, fordi de var på skole på Årnes. Samme skolen som jeg gikk i fjor. Og da tenkte jeg, hva henger litt i dag? For jeg er fort, altså, ikke noe bedre å gjøre hjemme, liksom, hallo. Så jeg skal være, skremme meg litt, for det blåser. Men dere er rundt 09:43. Så det er litt sånn, vi får se hvordan det blir av, liksom, om det blåser. Jeg vet at jeg ikke... Ja, jeg får se om jeg setter på meg skjole. Jeg vet da, fader jeg. Jeg får se. Nå står jeg egentlig bare... Se på bloggerne, og så... Etter det er ferdig, så står jeg og ser på en YouTube-video. Så egentlig bare det. Planen min i dag. Så må jeg gå rundt etter 12. Jeg har snakket med de andre, de venngjengen min. Og det blir ikke noe dessverre. At vi møtes fordi begge, alle er slitne, til og med jeg er sliten. Det er liksom, vi begge er liksom, selv om jeg ikke har gjort syk mye de siste dagene, jeg filmer jo Wilson som jeg er veldig sliten av. Så det kan vi møtes heller da på fredag. Men jeg har sett opp vask, jeg har noen vaskeklær i vaskemaskinen. Det trentes. Moren min måtte takke meg at jeg har gjort det. Jeg må ta ut av oppfattelsen snart. Så egentlig det. Så i dag så tenkte jeg egentlig bare å sminke meg og filme noen videoer. Det er egentlig bra at jeg på en måte at vi ikke møtes fordi jeg får filme noen videoer. Og kanskje trent senere. Fordi i morgen får jeg ikke trent. Fordi jeg står på vaksinen og jeg vet at etter vaksinen så kommer jeg ikke til å ha energi. Jeg kommer til å ha vondt i armen og da orker jeg ikke trene da. Jeg kommer ikke trene på hele på fredag for da kommer jeg heller ikke orke. Da jeg etterpå vaksinen så jeg må trene til heller ikke gjør, men det hadde jeg selv energi til.
Og motivasjon til, men da så skal jeg prøve å trene litt. Da sitter jeg her til å sminke meg og ordne meg før jeg skal lage noen videoer. Jeg har gjort meg bryn, men etter jeg har gjort bryn så glemte jeg at jeg skulle ta på meg primer. Og den må egentlig trekke seg litt i to til. Den må liksom trekke seg inn liksom før jeg skal ta på base. Jeg kan ikke vise hvilken primer jeg skal bruke. Vet du hva? Nå blåser det skikkelig ute nå. Nå regner det ute. Ja. Så det er egentlig bra at vi dropper mine veninner og dropper møtet, for det været der er helt rabof. Jeg er sendt å vise hvilken primer jeg bruker i det siste, og det er Mills sin Drip Primer. Hvis dere så Polen og Hål del 2, og det er sminke og liksom hudpleie og sånt, så har jeg snakket om den, og den her liker jeg veldig godt. Og så hvis du har den primer her og føler at den ikke fungerer, da vil jeg anbefale å gjøre først bryn, og så ta, eller først ta på denne basen her, og så vente i sånn 2 minutter, eller mens du gjør brynene dine, og så før, så jeg gjør egentlig at jeg tar på denne basen her, og så tar jeg på meg brynene mine, og så gjør jeg, så tar jeg på basen. Jeg venter litt ekstra, sånn at den kan jobbe seg litt sånn, det blir sticky. Jeg føler foundation mot siden sitter mye bedre på huden min. Sånn her er min absolutt favoritt primer. Jeg er ikke så glad i primer, men den her, denne primer her er veldig, veldig god. Jeg har den i 45 ml, den største. Vi hadde den mindre, men jeg ville ha den største, for jeg har ingen primer, egentlig. Jeg bruker bare brukt solkrem og sånt, så dere skjønner. Og til bryna så har jeg brukt en bryngelé fra Lala, Plump & Set Brow Artist, Plump & Set Brow Artist i fargen brunette eller noe sånt. Så en sånn volum, en volum. Ja, jeg føler den gjør sånn i farge, og så bruker jeg, før det, så bruker jeg da Maybelline sin Tattoo Brow Pomade, for det er 01 topp. Så jeg fyller liksom bare litt inn med bryngelé, og så tar jeg på det, og jeg føler da blir mine veldig fin og naturlige, og det er jeg mer fan av enn den sånne veldig marterte bryn som jeg likte før, men så egentlig, jeg må lade mobilen min litt. Nå sitter vi her, ja. Fordi jeg tenkte egentlig å si at jeg ringte koronatelefonen, eller ikke koronatelefonen, at det er korona, eller jeg må teste meg, sant? Men at jeg måtte ringe koronavaksinen, for jeg skulle svare på noen spørsmål før jeg skal ta vaksinen i morgen, som jeg er veldig, veldig happy for. Jeg skal ta vaksinen i morgen, første dose i morgen, det er jeg veldig glad for. Jeg skal ta bussen dit i morgen, for jeg tror ikke pappa kan kjøre meg akkurat. Så da blir det sånn at jeg skal ta bussen dit i morgen. Men ja, snart, klokka rundt 3-tiden, så skal jeg filme en video, en favorittvideo som skal komme, som er egentlig neste video. Nei, ikke neste video, som var forrige video. Hei, nå har jeg spilt inn endelig favorittvideoer for sommeren. Så nå er det sånn at jeg må rydde dette her. Jeg kjører ikke i trene, men det tror ikke noen blir av. For det er litt sånn, vi må være klar for vaksinemorgen. Jeg skal ta vaksinemorgen, folkens. Tenk på det liksom, at jeg skal ta liksom. Men i morgen så må jeg gå rundt, jeg tenkte å gå rundt og ta tog, nei, bussen rundt etter tiden, fordi jeg har egentlig lukket 3, men jeg må ta bussen fra stasjonen i stasjon 2, men jeg vil gå litt på senteret først, før jeg liksom jeg drar litt, kanskje jeg kan sjekke liksom en bursdaggave til Annie, for jeg vil liksom se på butikker før jeg kjøper hva jeg kan kjøpe til Annie. Det hadde vært, tror jeg, veldig villig å ha for. Jeg må kjøpe en leppolje som jeg må kjøpe normal. Da må jeg bare ha. Jeg håper det har ikke ut som det har vært litt, så det hadde vært jævlig lei meg. Men ja, jeg tror vi snakker, jeg sier ha det på onsdag, og så snakker vi i morgen på torsdag! I dag er det torsdag, i dag er det den selve vaksinedagen. Jeg gleder meg skikkelig mye til det, og dose 1, men jeg snakket med Anne i år at hun ble veldig slapp den vaksinen, og jeg skal møte litt av de andre i morgen. Så jeg håper jeg blir ikke så sliten, men hvis jeg blir sliten så får jeg bare sove ut. Jeg skal uansett ikke på skolen i morgen, så da kanskje jeg må sove ut i morgen, hvem vet. Vi får se, eller jeg får bare ta det helt med ro frem til jeg ordner meg i morgen. I år blir jeg ferdig å redigere en YouTube-video som skal komme ut snart om 30 minutter. Jeg skal ta bussen ned til sentrum klokka 1-tiden, for jeg må kjøpe leppeolje på normal. Og så skal jeg se hva jeg kan kjøpe det av min som bursdaggave, for hun har bursdag om neste uke faktisk. Men hun skal ikke feire bursdag siden om 2 uker.
Da får du si da, jeg har akkurat en uke. Anni skal ha bursdag. Jeg har ikke litt på øynene i dag. På morgenen så liker jeg veldig godt å sminke meg, for jeg føler det liksom blir me time, mens jeg tar på litt lipline og en lipgloss. Eller noe sånt. Jeg skal, etter vaksinen, så skal jeg dra hjem, mest sannsynligvis, og bare få slappe litt av. Der er jeg sverre, jeg kommer til å bli slapp, men etter jeg har tatt vaksinadosen, så må jeg vente 20 minutter. Og da er det liksom kanskje greit at jeg har med AirPods av mine, og kan høre på podcast, eller gjøre noe sånt da. Men jeg skal prøve å vlogge så mye som mulig i dag, og i morgen selvfølgelig. Jeg føler liksom vloggene i det siste har vært sånn dårlig, men det har egentlig ikke skjedd så sykt mye. Jeg skal eksportere klippen til forrige uke, for jeg tenkte jeg kan begynne å redigere den i morgen litt. Redigere litt sånn, jeg skal ut med venner i morgen. Og hvis du møtes på Jessan, det er ikke greit, så slipper jeg at det er buss til Løfta eller Årnes. Vi skal henge på Nordbykjerne, så det blir veldig koselig. Endelig, folkens, så har jeg tatt vaksine. Altså, for det første, jeg var på senter i stad og kjøpte en lipball som jeg har ikke hatt noe på mange måneder da. Som jeg bare elsker, jeg og Annie og mine venner bare elsker dem. Ja, jeg tok vaksine. Det var ikke så ille. Jeg kjente egentlig ingenting. Så nå er dose 1 tatt, og i oktober eller november så skal jeg ta dose 2. Så ja. Så nå skal jeg faktisk lage TikTok at jeg tar vaksine, for jeg vil oppfordre alle. Hvis du får muligheten til å ta vaksine, oppfordrer alle til å ta vaksine. Altså, når du tar vaksine, så har du mye fordeler. Du kan reise uten karantene i noen land. I hvert fall til Polen, hva får jeg helst da? Jeg som sagt til Polen i juletiden, så er det liksom... Så slipper jeg karantene, og det er jo selvfølgelig greit. Altså, jeg er veldig fornøyd. Jeg var så livredd. Fordi liksom, jeg har hørt så mange skrekkhistorier av noen vaksine her. At det går an. Men vet du hva? Ikke let hvilken bivirkning det her vaksinen har. Det kom til å skremme deg. Jeg er veldig fornøyd. Det kjenner jeg ingenting. Nå er liksom, de alle vennene mine er vaksinerte av dose 1 selvfølgelig. Og det gjør meg veldig, veldig glad. Og vet du hva? Når jeg har tatt vaksine 1, så er liksom et fremskritt i at vi blir mye blir vi får tilbake i hverdagen igjen. Og det gjør meg veldig, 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 veldig glad. Altså, nå er det lov at 04 og 05 får, eller i min kommune da, er det lov at 04 og 05 får ta vaksina. Veldig, veldig glad. Og jeg oppfører alle til å ta det uansett. Selvfølgelig, det er ditt valg. Det er liksom, det er din kropp. Jeg kjenner at mange voksne, må bende til foreldrene mine, ikke har lyst til å ta vaksin. Tanta mi har ikke tatt vaksina. Men det er deres valg. Men jeg vil absolutt anbefale å ta vaksina. Men en gang jeg fikk tilbud, så svarte jeg med en gang, for jeg vet at jeg skulle ta den uansett. Når jeg tenkte at jeg kunne ta vaksin, så tenkte jeg, jeg kan reise. Det tenkte jeg. Sydentur. Det tenkte jeg. Og det tenkte også alle vennene mine, egentlig. Nei, men i dag så skal jeg slappe av litt, så lyst på en young Rolls. Den scenen har blitt hektet på, den er så bra. Så får vi se om jeg gidder å reagere noen videoer, men jeg tror ikke jeg skal vlogge mer i dag, fordi jeg liksom slapper litt av, og bare ta det litt med ro. Og så får jeg vlogge litt i morgen. Jeg vet ikke om jeg skal sove ut i morgen, sånn. Ja, jeg får se. Jeg tror jeg står på 8-9 tiden. Så det er det. Så jeg er veldig fornøyd. Nå skal jeg lage den TikTok-en der. Eller på Instagram story at jeg har tatt vaksina. Jeg har ikke vondt, jeg har enda ikke fått bivirkene, men jeg har hørt av vennene mine at mamma får bivirkene, liksom, de fikk bivirkene på kvelden, liksom, at de var mer slappere, de hadde vondt i hodet. Men sånne bivirkene er liksom vanlige, og man får mer bivirkene etter dose 2, og det gjør meg litt i dose 2, egentlig, at jeg blir syk, noen blir dritsyke. Tanta mi, som tok dose 2, var veldig syk, liksom, hun var veldig syk, liksom, hun var syk i 2 dager, eller 3. Så jeg lurer på hvordan jeg, men... Foreldre mine, pappa fikk ikke noen bivirkninger liksom, etter dose 2. Mamma hadde bare at lymfene hennes bare vokste enormt, og etter 2 ble borte. Og så har jeg hørt at etter bivirkning 2 så hadde man fått større pupper, og da ble større pupper, det er liksom det hadde, det var drømmen, for jeg har ikke tatt store pupper. Så egentlig nå har jeg vondt i armen til å holde det kameraet her, eller mobilen min, så jeg tror vi har snakkes i morgen. Ha det! Hei folkens, og da er det fredag. God morgen! Altså klokka er 12:30, la ligge natt igjen, ta halvtime. Jeg tenkte å snakke nå om bivirkningene til
koronavaksinedose 1 for meg. Jeg vil bare si at folk har forskjellige bivirkninger, liksom. Annie, for eksempel. Venninna mi var veldig slapp, men jeg var ikke slapp i det hele tatt, liksom. Blir sliten. Jeg var faktisk ikke sliten. Men det var jo i år, altså. Vi får se. Nei, jeg var egentlig ikke sliten, liksom. Det var egentlig bare at jeg hadde vondt i armen, og så at jeg hadde vondt i hodet, og at i leddene mine. Men jeg synes det er egentlig ikke noe rart jeg har vondt i leddene mine, for jeg har jo leddik. Jeg har hatt det siden jeg var faktisk med 5 år. Eller 4-5 år. Altså, i dose 1 på vaksinen der, og jeg var ikke så mye bivirkende. Jeg har hørt masse rart på bivirkende dose 2, så jeg tror jeg er mest egentlig på dose 2. Så jeg liksom vet liksom ikke. Folk reagerer selvfølgelig forskjellig på vaksiner. Jeg har også vondt i hodet, da drakk jeg masse vann i år, så det er veldig viktig. Når du har vondt i hodet, ikke drikk brus i det hele tatt. Det som er viktig for deg, for egentlig er masse vann. Ikke drikk brus. Nei, ikke gjør det. Bare drikk masse vann. Og så vil jeg bare si, jeg vil være ærlig med dere her på mine sosiale medier og på YouTube og sånt. Jeg bare sier at jeg hadde det mest ikke kvelden i år, for å si det sånn. Ikke på grunn av at jeg hadde armen eller noe, men det. Jeg takket nei til en skoleplass som jeg fikk en ny plass på. Jeg takket nei til en skoleplass, og det er egentlig fordi den skolen jeg fikk på plass, jeg tror, jeg vet at jeg hadde ikke trivet der. Det er litt sånn, jeg hadde en venninne der, og hun har spørt rykter om meg, og det var litt sånn tungt at, ja. Så det var, jeg gråte jo seriøst 4 timer, at jeg angrer på at jeg valgte den skolen der til å søke, jeg kunne søke på andre steder. Dere skjønner, men jeg føler, jeg vil ikke angre på ting, det har lært meg. Jeg føler jeg angrer ikke på ting, ting som jeg har kanskje gjort noe dumt, eller gjort noe som er bra for meg. Jeg føler at det er liksom en lærepenge da, at jeg lærer da. Nå er det sånn at jeg må ringe inn til skoler om de har plass der, eller ja. Så må man også ringe dem snart, egentlig, til de skoleplassene, eller de skolene. Og hvis det ikke er plass, så må jeg dessverre ta et friår. Jeg har på en måte tatt litt friår nå i nesten 2 uker, da. Og på en måte så har det vært deilig, men det har vært på en måte kjedelig. Jeg vil ikke sove lenge, altså, sove klokka 9 hver dag. Jeg vil få meg liksom, jeg vil ha jobb, da. Og hvis jeg må ta et friår, så tar jeg liksom, så kan jeg få det med på YouTube og sånne ting, som dere vet. Så jeg har det ikke det bra. Som dere vet det. Jeg lagde for eksempel en TikTok på min TikTok i år, på Arlesens liv. At jeg tok feil, så den videoen er ute på det. Og så kom jeg på en sted, og så prøvde jeg at jeg måtte poste en video i dag. Men det gjør jeg senere. Så da så stod jeg med til de andre klokka rundt 3-tiden på Kløfta. Denne uka har vært veldig tøff for meg, faktisk. Men i dag, siden jeg kommer hjem, så skal jeg gjøre forrige uke for oss å prøve litt. Da vil jeg eksportere pinne, og så skal jeg prøve å ringe litt da. Bare for en liten start, og i morgen så blir jeg sett hjemme og ringer den videoen jeg har sett også. Men jeg vil også lage nachos til meg. Jeg lagde det for helg, og det var veldig, veldig godt. Men han var på den der, så det, jeg vil være ærlig med dere her. Det er derfor jeg vil si at jeg hadde ikke blitt bra. Jeg har ikke blitt hele tiden, hvis folk tror det. Jeg har mine dager også, sånn at dere vet det. Ja, nå skal jeg lage meg litt frokost og se litt på YouTube. En siste ting jeg vil også si til dere, at hvis dere ikke har sett på Young Rules, jeg så det ferdige sesongen i år. Fy faen, det sluttet. Det var helt jævlig. Det er liksom, det var en jeg håper sesong 2 kommer. Jeg håper virkelig sesong 2 kommer snart. Den er så bra serie. Jeg liksom, jeg vlogger på Beauty Girls for noen. Jeg var fast på musikcentralen, og så spurte jeg folk der hva det deres serie er, og hvilken serie dere vil anbefale og sånn. Og så mange folk, Jonas, du må se den, det er den beste serien. Og det er det faktisk. Nei, den må dere se, det er en svensk serie. Og jeg elsker alltid svensk serie, og det er et pluss i svensk serie. Den serien må dere se på hvis dere ikke har sett det. Fy faen, den var så bra. Men jeg så vlogger på Beauty Girls, og når jeg så sminker meg, så jeg vlogger det. Så det er egentlig det. Så jeg vet ikke hvor mye vloggene blir, men jeg prøver å vlogge så mye som mulig. Nå må jeg bare ta det på det her, for jeg har sminket meg til Beauty Girls, så visste vi hva jeg sminker. Men jeg måtte mamma ringte meg, og ja, jeg sa at fordi moren min prøvde å ringe skolen til skolen mine som de har barnedom, og altså, ja.
Og de hadde dessverre ikke plass. Så jeg får se hva jeg gjør nå. Jeg har faktisk ikke noen valg å søke meg jobb. Altså, jeg skal ikke begynne å gråte nå, fordi jeg gråt seriøst 3 timer, og jeg orker seriøst ikke gråte nå. Men jeg føler at alt er min feil nå. Jeg føler det er min skyld at jeg ikke slo plass. Som ikke er det, jeg vet det. Det er veldig dritt at alle jeg kjenner går på skole, eller de fleste går på skole nå, og så sitter jeg hjemme og har ikke en dritt å gjøre. Mine venner skulle ønske jeg hadde gått på skole med dem. Men hvor mer inntil på skolen min, som jeg gikk på i fjor, og så hun ser at jeg er på venteliste. Men jeg skulle ringe moren min hvis jeg hadde sluttet, da. Hele lederen på barnehagen skulle ringe meg, eller ringe moren min. Jeg tror moren min, om det er ledig plass, da, hvis hun skal ha sluttet, eller det skjønner. Så jeg håper det beste. Jeg får se hva som skjer neste uke. Jeg har snakket litt med mine foreldre, og jeg snakket med mamma i stad, og jeg tror det er best for meg, og at jeg søker meg jobb, eller i hvert fall prøver å søke meg jobb, og så vil vi se hvordan det går. Føler jeg det dritt, men sånn er det livet. Det er liksom, livet er ikke alltid perfekt. Jeg føler denne vloggen her er veldig personlig. Jeg kommer til å vlogge senere i kveld, når jeg kommer fra mine kjære... Etter jeg henger med venner, da, så skal jeg gjøre det. Men i morgen så... Men når jeg kommer igjen, så skal jeg støtte huset, fordi... Jeg trenger andre tanker på... jeg trenger andre tanker nå i dag. Været er ikke helt perfekt. Det er storm ute. Da var det skikkelig storm, og på tirsdag var det jævlig storm. Det blåser litt, det er litt sånn kaldt, det jeg føler det høsten kommer nå. Og det blir på en måte litt deilig at høsten egentlig kommer nå, fordi det er litt rart at sommerferien, eller ikke sommeren, er over. Det er litt trist, men sånn, jeg får ikke gjort noe med det. Men jeg gleder meg å bli liksom, å være litt med venner og bare tenke på det, men... Ja, jeg tenkte faktisk å gjøre en video på hvordan jeg har hatt det i det siste, fordi jeg føler jeg trenger det nå. Og lage en sånn video bare neste uke og på sånn ASAP. Og jeg skal love dere, nå som jeg ikke går på skolenger, eller skole, enn dette året her, så tenkte jeg å lage masse mer innhold på YouTube, på Insta, TikTok, og det blir jo selvfølgelig bra. Jeg har drømt lenge å jobbe, eller bare jobbe fulltid. Hobbyen fulltid med YouTube, og ikke at jeg må tenke på skole. Så jeg tror vi snakkes når jeg kommer til hjem. Men jeg skal vlogge litt når jeg får et vlogge, men da blir det ikke så mye snakk, liksom, hvis dere vet det. Hei folkens, god morgen. I dag er det lørdag, så rått. Det ble ikke så mye vlogging i år. Men det var egentlig veldig liksom... Jeg skulle møte venner på kløfta. Og så nå vet jeg liksom hva jeg skal gjøre fremover nå. Så jeg i hvert fall søker meg jobb. Men frem til jeg ikke stod for meg om, så stod jeg til å tasse på sosiale medier mine. Passe på mye reels, Instagram og sånn. Så bestemmer jeg å sette bilder på mandag, på tirsdag, onsdag, torsdag, fredag. Og få litt sånn mer... Jeg er litt mer aktiv da, egentlig. Så jeg lurer på hvordan egentlig halvåret er. Og frem... Jeg kommer til å... Jeg tror jeg i hvert fall ikke skaffe meg jobb frem til høstferien. For det slutt av september, så... Så får de andre, eller så får broren min høstferie, og egentlig vennen min høstferie, og i høstferien så står jeg og mamma, pappa og broren min. Men så sitter jeg dra til Polen i høstferien, så da blir det en til reisevlogg i høstferien, da skal jeg reise igjen. Det går fint om jeg må sette karantene etterpå, fordi jeg blir ansett hjemme, men det blir greit å ikke være i karantene. Ja, jeg visste bare hvertfall bare hver en uke der. Da kommer jeg til å filme ukesvlogg ut fra det. Jeg vet ikke når vi reiser, om vi reiser på en fredag kveld, eller lørdag morgen, eller det. Det får vi ikke se. Ja, men dere får bare følge med på kanalen min fremover da. Og så skal jeg selvfølgelig oppdatere litt sånn. Jeg vet ikke hvordan vloggen har vært i år, denne uka her. Men jeg håper det var noe spennende. Jeg må anbefale en ting. Og helt sykt. Hvis du er på normal, eller på produkt, så får du kjøpt egentlig på normal. Og det er en leppolje fra Marketeknik. Den leppoljen her er så god. Den koster rundt 32 kroner eller noe sånt. Veldig god, veldig billig, og den er generelt god. Dette er Teknik sin lip oil. Den er, altså fy faen, den lukker... Jeg har den forresten i orange, den lukker sånn veldig godt. Det er forskjellig, det er jordbær og sånt. Men jeg kjøpte den her i dag.
Eller for noen dager siden. Den er så god. Men jeg tenkte i dag så skal jeg redigere forrige ukes vlogg, klippe den, og bli ferdig med den i dag. Og da er egentlig planen min, så her, jeg kommer sånn sitte og sitte i stua og klippe den. Så skal jeg redigere en reel, så jeg kan poste den på mandag. Og som sagt, jeg fikk ikke sånn de største bivirkningene på vaksinose 1. Altså, noen venninner av meg, blir veldig, altså, de blir for eksempel veldig syke, noen fikk feber. Av en min, ja, det var veldig vondt. Mm. Ja, men jeg fikk bare vondt armen, og jeg var egentlig ikke slapp. Jeg var bare vondt i leddene, det var egentlig bare det. Så dere vet det, hvis dere husker noen vlogger tilbake, eller det var vel forrige... Det var forrige ukevlogg da jeg liksom, kjøpte masse perler på søsteren Grena og sånt. Jeg bare perlet én ting, så tenkte jeg kanskje i dag, eller i morgen, eller på mandag, eller på uka. Så jeg... Bare søke litt på YouTube på Pinterest og liksom prøve å perle. Det som var på prøve. Men forresten jo, så kom jeg rundt noe 7 eller noe sånt. Halv 8 måtte på butikken kjøpe tortillachips for 20 lag med nachos, og det spiste jeg litt også rester av til frokost. Men snart så skal jeg vaske huset, eller vaskehuset, eller leiligheten. 20 år, men det ble så sent at jeg vet hva, det orket jeg ikke. Nei, men jeg føler nå blir det veldig spennende ting. Jeg la oss faktisk en bilde på Instagram, da jeg snakket litt om at jeg gleder meg til, grugleder meg til høsten. Jeg føler nå at sommeren er over, liksom. Det er noe kaldere ute, liksom. Og så kommenterer under hva dere vil se fremover på YouTube-kanalen min. Det gir meg liksom mer motivasjon eller tips, da. Hvilken... Jeg vet at det er lenge siden kom et helt ærlig video, forresten. Det kommer. Og så på mandag så stopp, jeg har noen plan på helt ærlig video hver måned nå, så det kommer veldig kule videoer. Helt ærlig video kommer hvertfall en gang i september, jeg vet ikke når, men det kommer snart. Men jeg tror jeg kommer avslutte vloggen nå, for det skjer egentlig ikke noe spesielt i dag. Jeg tror ikke det skjer egentlig noe spesielt i dag, jeg kommer med sannsynlig til å regge videoer. Men hvis det regger videoer som skal komme på onsdag eller tirsdag, jeg vil egentlig få regge den for å bli ferdig med det. Og vi får se hva som skjer neste uke. Så håper dette videoen, ta stor tommel opp. Abonner selvfølgelig på, det setter jeg alltid stor pris på. Og følg meg på alle mine sosiale, så står jeg i infoboksen selvfølgelig. Og da snakkes vi med sannsynligvis i neste video. Ha det!